Leisen, hvor det går. Litt vrien å forstå første gang den der kanskje. På min dialekt så sier vi ikke hvordan går det. Vi sier det på en litt annen måte. Vi sier hvor det går. Det er ikke engang korrekt måte å si det på. Det riktige ville vært å sagt hvorleis går det. Den er litt likere enn den klassiske hvordan går det. Men på et tidspunkt så har vi lagd vår egen versjon. Så hvorleis går det, korter vi ned til hvor det går. Hvor det går. Hvor det går. Uansett, det er en herlig morgen. Jeg er på vei for å møte en kompis, og vi skal kjøre til et sted i Sveits som heter Verbier. Jeg tar en liten snarvei gjennom skogen her, til der jeg skal møte kompisen min. I Verbier så skal vi på en liten helikoptersafari. Så vi skal få oss en liten sightseeingrunde fra luften. Det blir moro. Og på vei tilbake så skal vi stoppe i Chamonix. Forhåpentligvis kan vi få oss litt tid i luften da også. Så med det vil jeg si velkommen tilbake til en ny episode. Nå får vi stikke og finne kompisen min, så vi kan komme oss til Verbier. Jeg venter på kompisen min her på dette busstoppet. Som den gode nordmann som jeg er, så har jeg møtt opp 10 minutter for tidlig. Min sveitsiske kompis har møtt opp 5 minutter for tidlig. 2 gode kulturer der altså, som begge legger stolthet i å være presis. Kjøreturen til Verbier er ikke veldig lang. Cirka 1,5 time fra der vi møttes. Skyene ligger lavt denne morgenen. Men etter hvert som vi nærmer oss, så kommer sola sakte men sikkert frem. Vi er nå fremme i Verbier, og har dratt rett til helikoptersenteret. Jeg har gledet meg til denne dagen veldig lenge. Og endelig fikk vi et værvindu som gjør det mulig. Nå trenger vi bare et helikopter. Helikopteret ankommer 30 minutter etter avtalt tid. Noe som er litt rart. Vi er jo i Sveits, tross alt. Men det er ikke noe jeg bryr meg om akkurat nå. Nå er helikopteret her, og jeg vil bare opp i luften. Vi setter oss inn i helikopteret etter anvisning fra pilotene. Deretter tar helikopteret av og setter kursen oppover. Verbier fra luften er litt av et syn. Selv om jeg ikke helt klarer å fange det med et lite GoPro-kamera. Fra denne høyden får vi et godt utsyn over Alpene. Fra denne høyden kan jeg se flere forskjellige land. Jeg kan også se Mont Blanc på en side og Matterhorn på den andre siden. 2 veldig berømte fjell. Men nå har vi nådd makshøyde. Og jeg har bare kjøpt billett en vei. Helikopteret tar meg bare opp. Så ned igjen, det må jeg finne ut av selv. Men det å finne veien ned på egen hånd, det er jo egentlig ikke så vanskelig. Det finnes jo bare en vei ned. Og jeg vil også påstå at det beste med å fly helikopter er å forlate det når det har nådd makshøyde. Akkurat nå så er jeg på vei mot bakken i fritt fall. Hastigheten ligger på mellom 160 og 180 kilometer i timen. Jeg forlot helikopteret
på ca. 4000 meters høyde. Og jeg kan falle omtrent så langt som jeg tør. Jeg føler at dette er langt nok, så nå er det på tide å bremse. Det som jeg nettopp gjorde, er det som vi på norsk kaller for fallskjermhopping. Fallskjermhopping er en sport hvor man bruker enten fly eller helikopter for å komme seg høyt opp i luften. Deretter, med en fallskjerm på ryggen, så kan man trygt forlate luftfartøyet. Man får da muligheten til å falle fritt mot bakken som en potetsekk, før man aktiverer en fallskjerm for å kunne utføre en trygg landing. Nice! Ja! Å, fytti katta. Det var sinnssykt moro. Det er også en god måte å starte dagen på. Dersom man har hjerteproblemer, så kan denne sporten være med å få hjertet til å banke fortere. Det samme dersom man sliter veldig med forstoppelse. Da kan denne sporten være en god løsning. Av og til når jeg har landet, så er jeg så lykkelig at jeg tror selv at vitsene mine er genuint morsomme. Uansett. Det var et fantastisk hopp, så hvorfor ikke bare pakke sammen utstyret og gjøre det en gang til? Vi er fortsatt her, og været er fortsatt helt fantastisk. Sola varmer faktisk så mye nå, at jeg bestemte meg for å gjennomføre neste hopp i bare shorts og t-skjorte. Det hadde aldri vært mulig i Norge i midten av oktober. I Norge er det ganske kaldt akkurat nå. Inn for landing nok en gang. Dette er nok det siste fallskjermhoppet for i dag. Men jeg er ganske fornøyd. 2 veldig gode fallskjermhopp fra helikopter, med en helt nydelig utsikt over Verbier. Vi spiser en kjapp lunsj, og så setter vi oss i bilen og kjører tilbake i retning Chamonix. Ifølge værmeldingen i dag, så er vinden omtrent ikke-eksisterende i høyden. Dette stemte ganske godt i Verbier, og Chamonix er ikke langt unna. Det er derfor svært sannsynlig at det er fin vind i høyden der også. Dette skal jeg og kompisen min utnytte ved å forhåpentligvis få en fin flytur med paraglider fra toppen av Aiguille du Midi. På toppen av Aiguille du Midi viser det seg at værmeldingen stemte på en prikk. Så det ser ut som en allerede god dag er i ferd med å bli en enda bedre dag. Jeg og kompisen min har lagt ut utstyret vårt bak oss og forberedt oss for en flytur. Vi tar av i sørlig retning mot dalen som heter Valle Blanche. Kanskje det navnet høres kjent ut? Jeg har nemlig laget en annen video fra Chamonix, hvor jeg flyr nettopp Valle Blanche. Den gang gjorde jeg det for første gang. Det er akkurat samme dal jeg skal fly ned nå. Men nå har jeg prøvd den turen et par ganger, og jeg føler meg ganske godt kjent i området etter hvert. En vesentlig forskjell i denne videoen
fra forrige video er utstyret jeg har tatt med. Vingen som jeg fløy med i forrige video var veldig liten. Den fløy veldig fort, men på grunn av den lille størrelsen så måtte jeg lande på isbreen halvveis ned mot Chamonix sentrum. Den vingen jeg har med i dag derimot er gigantisk, men til gjengjeld så flyr den ikke like fort. Men den store størrelsen tillater meg å fly helt ned til Chamonix sentrum. Noe som er essensielt akkurat i dag. Det er nemlig alt for tidlig i sesongen til å kunne lande på isbreen. Så når jeg tar av fra toppen, så er det eneste trygge landingsområdet helt nede i sentrum. Derfor er en liten vinge dårlig egnet for akkurat denne turen, på denne årstiden. Det er alltid litt gøy å få kontakt med turgåere når man er ute og flyr. Vi er alle sammen ute og nyter omgivelsene, men i forskjellige element. Jeg har nå flydd i snart en time. Det er langt fra toppen av Aiguille du Midi til Chamonix sentrum. Det er derfor viktig å kle seg godt. Selv om det er varmt på take-off i solen, så blir det fort veldig kaldt i selen etter take-off. Nå er vi ankommet Chamonix sentrum. Det er ganske kult å se byen fra denne vinkelen. Nede i gaten kan vi se alle som er ute og nyter solen. Og det er mange på en så fin dag. Men færre enn normalt. Det er nesten ingen turister på ferie akkurat nå. Så byen er ganske rolig sammenlignet med andre måneder. Men nå er det på tide å planlegge for landing. For 3. gang i dag. Men på grunn av størrelsen på vingen, så føles det av og til ut som at jeg aldri kommer til å lande. Denne vingen bare flyr og flyr og flyr. Det å lande den tar en evighet. Kompisen min er også på veien for landing nå. Han tok av bak meg, og har derfor hengt et par minutter etter meg, etter hvert som vi har flydd nedover. Kompisen min var fornøyd med dagen, og følte for å sette seg i solen med en øl. Jeg derimot følte meg gira på en runde til, så jeg tok gondolen opp for en siste tur for dagen. Det her blir nok dagens siste. Klokka er 4 på ettermiddagen. Og det er bare helt sykt å se rundt seg. Hvor er man hen i verden? Av og til i livet så kan jeg ta meg selv i å bare stoppe opp og være takknemlig for at jeg er akkurat her, akkurat nå. På toppen så forbereder jeg utstyret mitt for en 4. og siste flytur for dagen. Jeg flyr akkurat samme vei ned denne gangen som på forrige tur. Den lange veien gjennom Valle Blanche. Denne turen er minst like magisk som den forrige. Men fra et kameraperspektiv så er den nok også ganske identisk. Og jeg trenger ikke å vise samme ting 2 ganger. Så vi tar og spoler frem til landingen. Og mens jeg forbereder meg for landing,
så kunne jeg faktisk se kompisen min der han satt i solen og koste seg med en øl. Han kunne se meg også, så han begynte å vinke til meg. Jeg måtte jo selvsagt vinke tilbake. Jeg vurderte om jeg skulle prøve å rope ned til han, men jeg lot være. Han hadde nok sannsynligvis ikke hørt hva jeg sa, uansett. Og her kommer vi inn for landing. For 4. og siste gang i dag. Så fort jeg har pakket sammen utstyret mitt, så skal jeg løpe bort og ta en øl sammen med kompisen min, før solen går ned for dagen. For en fantastisk dag. 2 hopp fra helikopter og 2 flyturer fra toppen av Aiguille-du-Midi gjennom Valle Blanche. Nå skal jeg belønne meg selv med en kald en. Det er for sent nå. Jeg har vel strengt tatt aldri for sent det, men det kommer til å smake godt nå, i det minste. Nå har det begynt å bli mørkt. Nok en fantastisk dag i paradis. Nærmer seg slutten. Det skjedde noe utrolig vittig tidligere. Etter at jeg hadde landet, så gikk jeg bort på baren hvor kompisen min satt. Og på den baren ble vi sittende og prate. Debrife litt hvilken herlig og fantastisk dag vi har hatt. Og plutselig så kommer det ei jente bort og sier at hun kjenner meg igjen fra denne kanalen. Jeg ble naturligvis ganske overrasket. På grensen til sjokkert, kanskje. Akkurat nå så har vel kanalen rett i overkant av 1500 følgere, tror jeg. Hva er oddsen for at en av de som følger kanalen skal kjenne meg igjen på en bar i Chamonix? Så til Emily fra New Zealand, tusen takk for at du tok deg tiden til å komme bort til meg og kompisen min og si hei. Det var veldig gøy at du gjorde, og dagen i dag har allerede vært utrolig bra, men det satte prikken over i-en, for å si det pent. Så håper du og typen din får en fin ferietur sørover. Og så håper jeg selvsagt at du og alle andre som følger kanalen her vil fortsette å ha nytte av videoene jeg lager, også i fremtiden. Og med det så takker jeg for i dag, så ses vi snart i en ny video. Ha det så lenge!